Ja, kom jeg hjem på morgenen. Andrea? Maria? Ja, og de har gått ikke på Oscar. Egentlig hesten Emma har hatt en uke. Elene hun har hatt en Joyce Lucas. Andrea har hatt en Tjuring Kjøpen Lila. Ja. Maria? Bastian, ja. Han skal starte inn i ressursene. Nå skal de bare få gjøre litt klar, for nå er jeg veldig spent, for de har laget et skuespill av uken. Så jeg har vet noen ting om. Så de skal framføre for dere. Nå får vi bare være spenning. Jeg trodde ikke det var gutter med på dette showet. Gutter er jo jenter. Jeg er veldig dyr hest. Jeg bruker ikke hesten av hesten flink, fin, lyre, og ikke ser noen blod, høyre på meg, og motsatt. Jeg kommer til å vinne. Nå har vi samlet her på Molde gårdshowstevne. Jeg håper dere er like spente som meg. La oss se på vår første deltaker. Og det er Linnea på hesten Eleri. Vi starter veldig fint. Oi, der er det. Oi, ett til. Nei. Dette ser ikke så bra ut. Oi, for en runde. Få se poengene. Ja. Nå kommer Alvar ridende på Silje. Ja, bra, Alvar. Silje går for fort, men det ser ikke bra ut. Å, der er hun. Alvar henger på. Men de klarte resten av vanskelig. La oss få se poengene. Ok, nestemann er setter på den kjapsete hesten Heidi. Wow, for et bra hopp. Helt perfekt over hinderet. Wow, for en runde. Men disse poengene kan ha sett å komme kjempelangt. Mine på Andrea. Litt mer og gi litt mer gir. Oi, der er men nesten må nok kunne stille en litt mer trimmet hest. Veldig ihast. Amalie ser veldig gira ut. Men det er bra så langt. Oh.
Det så ikke godt ut. Her kommer ambulansen og henter ham nå. Ja, bedre lykke neste gang. Nå er det tid for vår siste deltaker. Ta godt imot favoritten Myra på hesten Elisabeth. Ja, se. Dette ser strålende ut. Fortsatt i sang kan de få rimelig gode resultater. Nå er det for det siste hindret. Hva var det hesten? Det er hesten! Hva er det? Wow. La oss få se resultatet. Ok, la oss se på plassene. Ok, på tredje plass kom Brynjar på hesten Andrea. Ok, nå er det andre førsteplassen igjen. Og med bare 1 poeng over, på førsteplassen kommer Hans Petter på hesten Heidi. Gi dem en stor applaus. En, to, tre.